Hjertelig. Velkommen til Radio Nordre Media! Og hjertelig velkommen tilbake til Filmklubben spesialserien. Spesialserien der folk skal ta og anbefale filmer til meg. Så de sier at den der, den må du se. Og så skal jeg ha som mål å se mest mulig av dem. Og hvis du har, hvis du vet hvor man kan se dem, så vil jeg gjerne ha den informasjonen nå. Yes, jeg har skrevet opp film og år, og hvor du kan se dem. År har jeg skrevet opp i tilfelle det er filmer som heter det samme. Så du kan liksom søke opp Harry Potter 2012, for eksempel, så får du nøyaktig den filmen opp. Nice, det er nice. Eller så kan du søke opp 2012-film. Ja, det kan du gjøre. Ja. Da er jeg spent på første titelen. Ja, den første titelen er min absolutte favorittfilm, og som jeg ikke kan anbefale nok til noen. Det er Hodejegerne fra 2011. Den er fordi større det. Hva da? Ja. Den kan du se gratis hvis du har HBO Max eller Viaplay. HBO Max har jeg jo faktisk. Ja, og Hodejegerne er etter min mening basert på den beste Jon Nesbø-boken. Det er Aksel Hennie på sitt beste. Det er kort fortalt om hodejegeren Roger Brown, som ikke tjener nok som hodejeger til den luksuslivsstilen han har, og stjeler av kunst på si. Og en dag får han finner han ut hvor et kunstverk i millionklassen er, som kan forandre livet hans og gjøre han økonomisk uavhengig på alt det. Dette høres nesten ut som sånn der Egon Olsen-greier. Ja, det er nesten, men den filmen her er, altså den grunnen til at dette er min absolutte favorittfilm. Den er så satans bra. Det, hva så var det du sa at den var ifra? 2011. 2011. Har du noe sånn, hvordan har du tenkt på utifra presentasjonen av de forskjellige filmene? Har du tenkt liksom at du skal ta kronologisk rekkefølge, eller tar du bare her og der liksom? Som du jeg føler tar på? Bare her og der. Sånn her, jeg skrev lyst til å bare den definitivt, og den, og den, og selvfølgelig den. Så Hodejegerne. Den andre er en film som, altså noen av de her, selvfølgelig alle disse filmene her, hvis du orker, så kan du gå på et bibliotek og låne DVD. Fordi noen av de her kan du kun enten leie, eller kun se på DVD på biblioteket. Den neste filmen er på Apple TV og Viaplay, som leie eller kjøpe film. Ja. Men de fleste filmene koster jo 30 kroner, eller 39. Så det er liksom en brus, og det har de fleste råd til. Ja, sånn, det bør være innenfor. Det er en film fra 2018 som heter Every Day. Every Day det, Shuffling. Yes. Det er en romantisk film som handler om en person som våkner opp i en ny kropp hver dag. Liksom, det er den samme personligheten, men han våkner opp i en ny kropp hver dag. Er det du som har fortalt den der tidligere, eller? Siden jeg vet at jeg har hørt litt noe om han. Kan godt hende at det er meg. Jeg synes det er en veldig, veldig, veldig fin film. Det høres ut som et utrolig stilig konsept. Den neste filmen fant jeg kun på DVD. Den kan du ikke streame, men det er en film du må se. Det er en film fra 2003. Vi snakker tidlig Anders Basmo Kristiansen, tidlig Aksel Hennie, tidlig Håvard Bakke, tidlig Pia Tjelta, tidlig Nicolai Kleve Broch. Vi snakker om filmen Buddy. Ja, denne må du fortelle litt om, fordi den husker jeg det var mye prat om på film, norske film og spesialen. Buddy er en film som handler om et guttekollektiv som lager sånn jackass-type filmer, sånn med videokamera. Og når de bryter seg inn på TV2, så ender det opp med at de mister noen av filmene, som de da har på sånne små videokassetter. Produsenten av et TV-program finner disse, og vil at de skal bli et fast innslag, sånn mellominnslag, i hans talkshow. Og sånn blir det da kjendiser, men så skjærer det seg jo, når vi får vite at han ene har psykiske problemer, han andre har noen
mørke hemmeligheter han ikke vil få vite om, som blir avslørt, og sånne ting. Og liksom, her har du liksom en tidlig, altså en film med kremen av norske skuespillere i tidlig fase. Du snakker liksom Aksel Hennie med hår, det er jævlig mange år siden. Du har Nicolai Kleve Broch, du har en litt mer, hvis man kan si det uten å være frekk, en litt mer lubben Anders Basmo Kristiansen. Vi har en ung, råkjekk Håvard Bakke. Vi har en tidlig Pia Tjelta. Vi har en tidlig Janne Formo. Vi har tidlig Eivind Sander. Vi har tidlig Edvard Schultheis. Det er liksom en kremen av det gode som norske folk. Det høres helt fantastisk cast. Det er liksom det som er, det blir hype filmen er, av casten selv. Ja, så altså, filmen er fantastisk. Det er synd at den ikke kan streames noe sted, men har du et bibliotek, gå og leie den. Be dem om å fjernlåne den. For Buddy er en film man burde se. Du har vel den på DVD, vil jeg tippa? Det har jeg. Kan vi ikke da prøve å få til en filmkveld her en gang på Discord? Jo, det kan vi gjøre. Det kan vi faktisk få til. Ja, sånn her, det er jo en måte. Men bare sånn at det er noen ganger at man i løpet av en podcast tar og space ut, eller et eller annet, så vil du bare si i korte trekk, storyen i en liksom sånn her, eller pitchen for filmen. Et guttekollektiv som lager Jackass-filmer havner plutselig inne på TV2 og blir da TV-stjerner når produsenten finner filmene deres. Ja. Er det i form av at TV2 legger det ut, det de nei, altså, filmene, nei, det de er jo, altså, vi snakker jo lineær TV. Så liksom, det her, tenkte Thomas og Harald, sånn Thomas og Harald show, og så sender de da inn de filmene et par dager på forhånd til godkjenning, og at de skal få det inn i programmet. Ja, så liksom, de blir på en måte, ja, så det blir streamet live, på en måte. Det er kult, at liksom sånn, det var egentlig det jeg mente når jeg sa at de skulle legge det ut, på en måte, at ja, på den måten. Ja. Det er kult. Og, den, er det, blir de påvirket kjendistilværelsen, eller er det liksom noe sånt dere gjør, eller? Ja, så du har jo en som liker kjendistilværelsen, du har jo en som også er en med psykiske problemer, som blir litt sånn, ja, ikke helt innenfor. Og så har du jo han siste med en liten hemmelighet, som man ikke vil at ting skal bli avslørt, men som blir blottet på TV. Ja, man må jo, man gir jo fra sitt privatliv, når man blir kjendis. Ja. Den neste filmen er den eldste på listen. Det er en film fra 1999, som du kan se, som du kan se på Disney Plus. Det er en av, også en jævlig fin favorittfilm hos meg. Det er en film som heter 10 Things I Hate About You. 10 Things I Hate About You. Det høres ut som det er liksom som med lag av meg. Det er en romantisk film med blant annet Heath Ledger, mest kjent som Joker i Dark Knight. Hvor han, den titelen først, eller hva? Hvor han spiller en sånn badass fyr. Filmen handler i korte trekk om en high school ting, hvor du har en superpopulær jente som alle vil ha, men hennes far er veldig streng på at, ja, hun kan få lov til å begynne å date når hennes søster begynner å date. Søsteren hennes er en dame som hater å date, hun vil ikke date, og som ingen egentlig liker. Så da er det opp til vår hovedperson å få da Heath Ledger til å date søsteren hennes, slik at han kan få date den hotte babyen. Siden det du sa nå, det var at, siden det må jeg jo få inn med det, ikke? Men at de ikke kunne date før søstre date, eller noe sånt? Ja, så den pene søsteren får ikke lov til å begynne å date, for hennes eldre søster begynner å date. Og den eldre søsteren vil ikke date. Dette her kan nesten minne om en greie fra barneskolen. Før jeg kom inn i mitt første forhold. Siden det var en dude som var i Vill i Nikkorsen etter barnesynet med Helene. Mm-hmm. Og da, men hun sa til han at de ikke kan bli sammen før jeg får meg dama.
Ja. Så det ble jo en sånn stor ting. Etter så fikk jeg jo den, og da fikk jo han noe som han ville. Det er litt sånn gøy at Morten du sa det der, på sin del liksom, kjente meg litt igjen der. Nei, men 10 Things I Hate About You på Disney Plus, elsker den filmen. Jep, men på Disney Plus så står det 10 ting jeg hater om deg, siden det kom. Ja, men det er jo same shit. Når de overte titler. Men den siste filmen, vedder på at du har sett, det er også en fin film som jeg elsker. Den kan du se på TV2 Play, som leie eller kjøpe film, eller på DVD. En film fra 2001, og da må vi bare si Elling. Den første Elling-filmen. Ja, og dette her er faktisk første gangen det kom opp en film jeg har sett i filmklubben. Og det er ganske sykt, siden dette var da anbefaling nummer 25 i prosjektet. Mm-hmm. Vi måtte opp til nummer 25 før det var en film jeg faktisk hadde sett. Ja. Alle de andre filmer som er i backloggen min. Det er ganske sykt. Nei, men altså, hva skal man si om Elling? Altså, den første Elling-filmen er jo den beste og den søteste av de alle. Altså, Elling, altså Per Christian Ellefsen som Elling, det er umulig å ikke like den filmen. Det er liksom, jeg håper at det kommer en til Elling-film, med tanke på at rettighetene til boken, hva var den het? Ekko av en venn ble jo kjøpt opp, og hvis de kaster noen andre enn Per Christian Ellefsen, da blir jeg sur. Altså, for de som ikke har sett Elling handler om den litt sånn rare fyren. Elling som lever i en egen verden. Han er dritkeen, eller ikke keen, men han forguder Arbeiderpartilederen Gro Harlem Brundtland. Ja, og han levde moren sin hele livet. Frem til moren døde, og politiet kom og hentet han, for han hadde låst seg inn i skapet. Så han er en litt sånn innersluttet person, som blir tvunget til å dele rom med den kåte, matglade Kjell Bjarne, som er spilt av Sven Nordin. Yes. Og det var jo eneste grunn for at jeg så Elling back in the days, var at Sven Nordin var med. Og det ene med at Sven Nordin, altså Kjell Bjarne og Elling, er ikke flesk å duppe! Må da bo sammen. De blir flyttet til en trygde leilighet i Oslo, og må klare livet selv. De må handle selv, ringe til folk, de må betale regninger, faste avtaler, og de blir da ledet av denne måte, sånn NAV-fyren, Jørgen Langhelle. Jep, og Jørgen Langhelle er jo han en av de som jeg har jobbet med, så det er veldig gøy å se han i en såpass stor produksjon. Han spilte jo læreren i Olsenmann Junior, blant annet. Men ganske gikk. Og som dessverre døde i fjor, var det 2001. Yes, det var veldig rart. Det var veldig rart. Så det var de filmene, for å oppsummere. Hodegjengene fra 2011, Everyday fra 2018, Buddy fra 2003, 10 Things I Hate About You fra 1999, og Elling fra 2001. Yes. En, det tok seg tid før å komme opp en film vi ikke hadde sett. Så det, gratulerer, du tok den jomfrudommen der. Hoho, den jomfrudommen jeg har tatt. Aida. Oi, oi. Det hørte det ikke bra ut. Jo da. Men, ja, det måtte jo skje etter hvert. Oi, det høres enda ikke bra ut. Nei. Så, ja. Ja. Da var i alle fall det. Ja, da var det 5 filmer. Med ord steder man kan se på det. Litt dumt at det er så litt tilgjengelig, så da får vi ja, det er det, men det kan vi ha, og for de som vil se den, gå innom ditt bibliotek, gå innom biblioteket, ber om å fjerne lånene hvis de ikke har den, eventuelt gå på Finn og kjøp den brukt, eventuelt for det er en film. Eventuelt gå på Fant? Ja. Ja. Yes. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke det er en fjerne, fant du det nå? Eller på dagfinfin.no. Dagfinfin.no, fant. Jeg må bare sjekke om fant.no er en sida. Fordi det hadde vært gøy om det faktisk hadde vært en nettsida. Fant.no. Fant.no ser ut til å være en nettsida.
Så hvis folk har lyst på fant.no, veldig bra domene på bare 4 bokstaver. Jeg kan bare dobbeltsjekke om det faktisk er ledig. Fant. Finnes fant.no, må man tro. Fant.as, fant.digital, fant.co. Er ikke fant.no? Det er fant-site, i stedet for fan-site, det blir fant-site. Så jeg har lagt de ut på radio-chat nå, slik at du kan føre de inn i din liste. Ja. Åh, domene er bare parkert, vet du. Det er så irriterende når folk parkerer et domene bare for å være douche. Ja, jeg kan ingenting om domene og sånn. Men det er dårlig gjort, altså. Det er dårlig gjort. Det er dårlig gjort. Yeah. Men da var vi jo i mål med, da, med denne her filmklubben her. Takk for at du hadde lyst til å komme med 5 anbefalinger av filmer og, som jeg skal få se. Og her så var det masse gode saker jeg har lyst til å få sjekke ut. Yes, og det burde du... Flere av de har jo kommet opp i tidligere sendinger og sånt, så... Mm-hmm. Det gir det jo bare enda mer grunn. Og en av de er jo på Disney+, og det gjør det jo enda lettere. Ja. Og HBO Max med hovedjegerne. Ja. Og det er jo liksom, gjør jo ting enda lettere. Så takk for at du hørte på, enten om du hørte på Spotify, iTunes, YouTube, hvordan du liker å høre på podcast, ta og sjekk ut linken i beskrivelsen. Det er spesielt disco.nordomedia.no. Og der kan du snakke med meg og Mathias og hundrevis av flotte andre kan få til å leve. Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du kan finne en ny venn. Du kan dele dine felles interesser ved i introduksjonen til vår. Eller kanskje du kan finne en. Du kan se ting, 10 ting som heter About You, Buddy, eller mange andre romantiske gøyne filmer sammen med i datingrommet vårt. Og introen og outroen er laget av Katrine. Tusen takk for det. Og hjertelig. Å, herregud, Bruce Jarlsen. Farvel fra Radio Nordre. Media! Woohoo!